Hei! I denne filmen skal jeg snakke om hvordan du kan øke kvaliteten på filmen med enkel, moderat produksjon i ettertid av en video. I utgangspunktet så sitter jeg nå på hjemmekontoret mitt og bruker en mikrofon og et webkamera for å spille inn denne filmen. Som du så delvis mens jeg snakket om dette, så klippet jeg inn et bilde av hjemmekontoret mitt. Det kan jeg gjøre i deler av skjermen, eller det kan jeg gjøre i hele skjermen. Så kommer jeg i ettertid, så bruker jeg en programvare som heter Camtasia, der jeg på en måte beholder lydsporet for hele filmen i selve opptaket, men så klipper jeg vekk hva som er i videobildet. Og da kan jeg klippe inn og for eksempel vise hvordan jeg går fram i Camtasia for å bytte ut hovedsporet med et nytt spor. Og på den måten så får vi litt avbrekk i den kanskje ellers litt sånn monotone Talking Head-videoen, men som er relativt lite tidskrevende i forhold til å bearbeide i det vi kaller for post-production.